Kaldt i Bodø, som de fleste andre steder rundt om i landet. Så langt. Vi må se om framtiden bringer for ham også. Her kommer Niklas Sandberg i hvert fall. Skuddet, det blir litt for slapp. Via et glimt her. Enkelt inn til keeper. Kan ta medalje i dag, Niklas Sandberg også. Her avhengig av hans gamle lagkammerater i Viking, da, at de kommer seg i plass opp. Her er Vikne. Sandberg, det er en dårlig ball av Erik Vikne. Nå havner Sarpsborg fort i problemer. Pellegrino spiller ut mot Sørensen, gjør også det. Sørensen går for avslutning. Da, det er viktig å prøve å ikke gjøre feil. Det er nettopp det Sarpsborg og Vikne gjør i den situasjonen. Spiller bort en lippe. På Franklin Tebow, men velger jo ikke å blåse her. Stopper passningen med hånda. Det var jo på vei gjennom mot Mbanya. Ser det her da. Sondre Brunstad er fet. Er jo ute av balanse der, Tebow da. Berger prøver å legge en ball. Skuddet, det går utenfor. Ja, Stefan Billborn. Allerede begynt å tenke mot neste sesong altså. Færre spillere i A-troppen enn det som har vært tendensen i Sarpsborg. Det har vært en klubb med veldig stort gjennomtrekk. Oi, sånn, her smeller det. Skipper og Mbanya. Og så spiller Tebow bort den ballen opp mot Mbanya. Får den videre mot Pellegrino. Her er muligheten for Pellegrino. Der sitter nummer 24. Og ikke minst målpoeng. Nummer 38. Denne rekorden er nå hans. Amal Pellegrino altså får trofé som årets toppskårer i Eliteserien etter denne matchen her. Det blir ikke noe særlig bedre anledning da til å putte på i hvert fall ett til. Herlig avslutningen av fotballåret da, Pellegrino. Gulliksen som prøver avslutningen, og det her er en god avslutning også. God redning også fra Kjetil, som dytter en ball utenfor. Her er sjansen til Gulliksen. Strålende avslutning. Helt... Og da er det pause. Det er bare en scoring i denne første omgangen. Jo Inge Berge har ikke scoret for Sarpsborg, men det har denne karen gjort. Klubbhistorien, det har vært klart noen uker nå. Så 45 minutter igjen på Aspmyra denne sesongen. Da gjelder vi utenfor de på best mulig måte. Tryggberg, han felles stygt der. Anton Skipper får det gule kortet. Saltnes mot Mbanya, og så skal det være to, men det blir det kanskje ikke. Herlig ball fra Pellegrin, og setter opp Mbanya, treffer stolpen, og så er Einarsen der. Og sørger for at Amal Pellegrino blir nekta sitt andre for kvelden. Pellegrino. Ballen stanges vekk fra Anton Skipper. At de måtte tørre å snakke opp og bli et lag som kunne kjempe om medalje. Så det er målsetningen. Medalje i Eliteserien 2024. Da
er det et gult kort her også vel. Adam Sørensen som feller junior på vei fremover. Kalkulert det av den danske venstre bekken. Det gule kortet gikk til vår spiller nummer 30, Adam Sørensen. Mister i kamp med mange Sarpsborg-spillere. Så er det jo Inge Berge som prøver å vende. Lander hos Samba. Kan det skytes? Der er Einarsen, og han treffer godt også. Ingen som kommer inn i press umiddelbart. Definitivt med på noten her nå. Victor Torp. Det er nært. Leken spiller Victor Torp. Fostra i Midtjylland. Andre gode fotballspillere. Han er god nok til å erobre plass der. Fint gjort. Sverre Sandberg kan gå fra avslutningen. Det blir for enkelt for Fagerlund. Godt Sarpsborg-spill. Her er Niklas Sandberg settes opp i den situasjonen. Spilles det på små marginer fra hjemmelaget. Så lenge de lykkes med det, så er jo alt greit. Her kommer Gulliksen. Har med seg hvem er god mot. Spiller også til høyrebekken. Så er Gulliksen som skal på Ninos og Gell. Var jo bekymret for at Ninos og Gell skulle bli alvorlig skadbart. Måtte gå av banen uten at de hadde innbytter igjen. Helt på tappen har vært så mot Lugano. Ninos og Gell frykta da en ny alvorlig skade for spilleren som har vært ute store deler av sesongen. Han er tilbake på banen allerede i ettermiddag. Sjøvold. Så er det Sørensen som løfter mot Saltnes. Kampskarmo prøver å finne posisjon, og der er han lenger det ballen i! Og det er så nært at Bodø/Glimt dobler! Sondre Brunstad fett, og han viser seg frem med én gang da. Oskar Kampskarmo. Hentet fra Junkeren altså, i sommer, er jo ferdig med å vise seg frem på et sånt nivå at han snart må vurderes til en startplass. Meget skarp de siste innhoppene. Maigård. Spiller litt rundt med seg selv. Junior mister ballen til Kapskarmo, og så kan Bodø/Glimt komme. Her er 5-4 her, fram mot Pellegrino. Skipper er på hæla, Pellegrino skal score. Man gjør ikke det, og da, Sugel, kan du sette inn 2-0! Ninos og Gell kommer ut fra benken. Det motsatte
oppgjøret. Flott avslutning da på sesongen på Aspmyra I hvert fall for Sugellis del. Det har vært en trøblete sesong. Det var jo Sarpsborg. Her det muligheter. Michael klarer ikke å få solid treff på den flikken han forsøker seg på. Kapskarmo mot Tebo. Vinner den ballen. Kapskarmo klarer å få gitt den fra seg, opp mot Sugell. Sugell skal score, men han misser. Patrick Berg får ballen fram til Saltnes. Da det 3 mot 2. Så kommer Tebo etter, og Margot etter. Ut til Nino Sugell. Kan utfordre. Gjør det. Og inne foran, så en avslutning. Amal Pellegrino. Tebo tråkkes han på der, Tebo av Kapskarmo. Får det gule kortet der også, spissen. Han vond å møte. Han tråkker vel ikke egentlig på der heller. Det kommer to spillebytte hos Sarpsborg 08. Det kjappe bytter for Ramón Pascal Grønqvist går ut. Det gjør også nummer 31, Anton Skipper. Inn kommer nummer 2, Elias Haug. Elias Haug da, kommer inn til sin eliteseriedebut helt på tampen her. Så ble det gitt et kort til vår spiller. I tillegg til Martin Høyland. Det jo en spennende stoppertype. Elias her, ung kar fortsatt, spiller I hvert fall tidligst på hva 17-landslaget har gjort. Kommer Margot, får få testa noen utrett på tampen her. Kommer Anders Hiim rundt. Åh, så det jo nesten utrolig at ikke Viktor Torp har en helt enormt stor sjanse for Torp og Sarpsborg. Ballen skrur feil vei. Må vekk fra stolpen I stedet for inn I nota. Alt om siste runde. TV 2 Sport 1. Den kommer ganske umiddelbart etter matchslutt. Det bare å kaste seg inn der. Her det nemlig over. Bodø Glimt vinner med 2-0. Vi skal følge.